Ne oldu? Wait. Hvordan får jeg knappen til å funke? Jeg får ikke trykk på den! Noob. Den er bullshit. Den er bullshit. Det var noen som gikk og trykk. Hvor var dere? Det var bullshit, for jeg fikk ikke lov til å trykke på knappen. Hvor? Det var jo det skjønt. Rett på bordet på knappen. Jeg kan si det at jeg så grønn dev i hvert fall, og jeg vet hvem som sto over den. Jeg møtte på... Grønn? Ja, men du er død, så du kan ikke det da! Jeg spurte hvordan jeg bruker knappen, for jeg fikk ikke trykk på den! Men greia var det at det var oksygen-greia, så du kan ikke trykk når at det er... Jeg trykk på koden til oksygen-alarmen i admin, og var på tur i kafeteren når det ble nødt. Søs på myr. Jeg møtte på Iben liksom, fra O2, hun gikk på en måte gangen fra navigation, liksom, der mellom O2 og 7.